Hei, det er Hilde. I dag vil jeg dele med deg 5 steg du må ta for å få overskudd litt raskere. Dersom du ofte føler deg sliten og ikke orker å gjøre det du vil gjøre, så har du ikke nok overskudd. Og da kan jeg hjelpe deg. Så følg med på de 5 stegene som jeg skal vise deg nå. Jeg kan trøste deg med at du er ikke den eneste som har det sånn. Det er faktisk veldig mange som har det akkurat sånn. Men du mangler noen vesentlige ting som gjør at du kan oppnå overskudd litt raskere, og det er det jeg vil vise deg nå. Det jeg måtte gjøre, det var å skape meg en metode, og den metoden, den består av 5 steg. Jeg måtte lage meg en energistrategi. Men du klarer ikke å ha en daglig praksis som gir deg overskudd hvis du ikke har en energistrategi. Du klarer ikke å ha en daglig praksis som gir deg overskudd hvis du ikke har en energistrategi. En energistrategi, det er en strategi som viser deg hva som må gjøres. Og jeg lagde 5 punkter som min energistrategi består av. Men aller først, før du lager en strategi, så må du ha et mål. For en strategi, den har alltid et mål å jobbe mot. Så det første steget i min metode, det er at du må skaffe deg et energimål. Mitt energimål, når jeg var på 0, det var å få overskudd. Hva ditt energimål er, det må du sette deg ned og bruke litt tid på å finne ut av. Det er viktig at du gjør dette grunnleggende arbeidet godt, for da får du mest igjen for det. Før du starter å skape en daglig praksis som gir deg overskudd, så må du ha en energistrategi. For den hjelper deg å se det langsiktige bildet på hva som må gjøres for deg. For når det gjelder det med overskudd, så er det veldig individuelt. Du må legge det opp til deg. Så først må du ha et energimål, og deretter så må du skape deg en energistrategi. Når du lager en energistrategi, så må du ta noen valg. Som sagt er en strategi en overordnet plan som hjelper deg å nå et mål. Når jeg lager en strategi eller en energistrategi, så stiller jeg meg 5 spørsmål. Det første er, hva er det jeg ønsker å oppnå? Hva er det jeg ønsker? Og i mitt tilfelle så ønsket jeg å få overskudd. Det neste spørsmålet jeg stiller meg, det er, hvor er jeg nå? Og da kan du gjerne bruke en skala, du kan bruke smilefjes, et surt fjes, et sånn midt imellom fjes eller smilefjes. Du finner ut hvor du befinner deg hen nå i forhold til det som du vil være. Det tredje spørsmålet jeg stiller meg, det er om tidsperspektivet. For hvor lang tid har jeg tenkt at dette skal gå over? Er dette noe som skal gå over 3 måneder, 6 måneder, 1 år eller flere år? Så må jeg ta hensyn til det når jeg lager den energistrategien min. Og for meg så var det jo selvfølgelig å prøve å få overskudd så raskt som mulig, men også å holde den der, og holde overskuddet der, sånn at jeg har overskudd hver dag. Så for meg så ble det jo en langsiktig plan, men med kortsiktige mål. Det fjerde spørsmålet jeg stilte meg, det er, hvordan har jeg tenkt å gå fram? Hvordan vil jeg gå fram med denne strategien? Det femte spørsmålet jeg stilte meg er, hvilke ferdigheter må jeg ha for å kunne gjennomføre dette? Det må du også sette deg ned og tenke på. Hvilke ferdigheter er det du må ha for at du faktisk skal klare å gjennomføre den strategien som du har satt for deg? Summere litt, så er det første steget du må ta å lage et energimål. Det andre steget du må ta, det er å lage en energistrategi. Og da kan du gjerne bruke de 5 spørsmålene som jeg pleier å bruke. Du kan laste de ned på en PDF som ligger nedenfor her. Det tredje steget du må ta, det er å lage en energiplan.
En energiplan bør inneholde milepæler, frister og rammer. Og når du har laget energiplanen, så gjenstår det jo bare å holde seg til den planen. Nå har du da et energimål, en energistrategi og en energiplan. Men det er ikke nok. Du må også ha en daglig praksis som gjør at du kan få overskudd. Og det er det jeg skal snakke litt om nå. Du skal lage mål for en daglig praksis, så det er veldig viktig at de energimålene du lager deg er uoppnåelige når du starter. For en god plan for en daglig praksis har mål som virker uoppnåelige når du starter. Målene i seg selv er jo ikke uoppnåelige, men sånn som når jeg sto på null energi, så føltes det uoppnåelig at jeg i løpet av veldig kort tid skulle få overskudd igjen. Derfor så var det første drømmen min, det var jo å få overskudd. Og der og da så var det et uoppnåelig mål i det nærmeste tidsperspektivet. En viktig ting, det er at ditt mål bør også være å komme i overskudd, og ikke bare i energibalanse. Det er veldig flott å være i energibalanse, for da har du like mye energi. Du får like mye energi som det du bruker. Men du har ikke noe å gå på, du har ikke noe å gi, så det er veldig lett å falle tilbake på underskuddet igjen. Så derfor så bør målet ditt være å ha overskudd og ikke kun være i energibalanse. Skjønner? En annen viktig ting når du lager en daglig praksis for å få overskudd, det er at du er nødt til å ta utgangspunkt i deg selv, hvor du er nå. Du må starte der som du er. Og det er sånn med når du jobber med deg selv, så må du alltid starte der du er, uansett om det er overskudd du vil ha, eller om det er andre ting du jobber mot. Det er utrolig viktig. Du bør også finne noen aktiviteter som du vet gir deg energi. For meg så er det Tai Chi, som jeg gjør 30 minutter Tai Chi hver eneste dag, og det har jeg gjort siden jeg startet. Det er 20-30 minutter gjør jeg, og det gir meg energi. I tillegg har jeg mange andre aktiviteter også, som jeg vet at dette gir meg energi, og jeg vil at du skal lage en liste over de aktivitetene eller de tingene du liker å gjøre som gir deg energi i hverdagen din. En annen ting som er viktig når du lager en daglig praksis, er at du må ha et målesystem, sånn at du hele tiden kan måle progresjonen din så godt det lar seg gjøre. Og det å måle overskudd, det er ikke nødvendigvis så lett, men jeg pleier å si at barometeret, det er følelsene dine, og du kan bruke den sånn skala måling, eller du kan bruke smilefjes for eksempel. Jeg har brukt begge deler, og begge deler fungerer veldig, veldig bra. Så finn deg et målesystem som du liker å bruke. Og så må du ha en kalender. Ja, for en daglig praksis krever at du har en kalender, at du setter de tingene i kalenderen. For du vet like godt som meg at det som ikke står i kalenderen, det blir som regel ikke gjort. Det er mulig jeg tar feil, at du er annerledes enn de fleste andre, men de aller fleste i hvert fall trenger å ha ting i kalenderen sin for å få det gjort. Så skaff deg en kalender hvis du ikke har, eller last ned min kalender nedenfor. Jeg vil at du skal sette noen faste tidspunkter i kalenderen din for når du skal gjøre din daglige praksis som gir deg energi. Meningen er jo at dette er noe som skal gi deg energi hver dag, så tenk nøye gjennom det før du velger aktivitetene og før du setter det i kalenderen. Det må passe til deg og til din livsstil. Og husk at meningen er jo at det skal gi deg energi.
Og da er det jo bare å sette i gang, ikke sant? I starten vil du nok merke at det kommer til å svinge veldig mye opp og ned med energien din. Men over tid så vil det jevne seg ut, hvis du gjør den daglige praksisen din hver eneste dag. Du kommer til å merke at energien din blir jevnere, jo flinkere du er til å gjennomføre dine aktiviteter hver eneste dag. Da har jeg vist deg 4 av mine 5 E-er, som jeg kaller det, som er de 5 stegene som du må ta til overskudd. Jeg har vært igjennom energimål, energistrategi, energiplan og daglig energipraksis. Det 5. steget som du må ta, det er energioppretthold, eller energibalanse. Du kommer til å merke at energien din blir jevnere, jo flinkere du er til å gjennomføre dine aktiviteter hver eneste dag. Det å komme i energibalanse, det tar tid. For du kan ha dager hvor du føler at du er i energibalanse, at du er helt på topp, men så har du like mange dager som du er nede. Og måten du kan måle hvordan du er i energibalanse på, det er at du mesteparten av tiden er i energibalanse. Så hvis du ser på skalaene dine, derfor er det litt viktig, jeg synes det er litt viktig å ha de skalaene, for da kan jeg se at ok, denne uka her, da hadde jeg 3 dager hvor jeg ikke var i energibalanse, for eksempel, og 3 dager hvor jeg var i energibalanse. Det vil si at energien min totalt sett er ikke i energibalanse enda. Og da har du noe å jobbe mot. Så for å være i en jevn energibalanse over tid, så må du jobbe med det. Skjønner? Hvor lang tid denne energibalanse eller opprettholdelsesfasen tar, det er veldig individuelt. For noen så kan det helt sikkert ta kort tid, for andre tar det litt lengre tid. Men det er i denne fasen at de fleste gir opp. Så det er viktig å merke seg at det er da du ikke må jobbe, det er faktisk da du må sette inn støtet. Det er da du må jobbe som hardest, det er i den energibalansefasen. Du vil jo ikke falle ned på null igjen, så hør godt etter nå. I denne fasen er det kjempeviktig at du er tålmodig med deg selv, og at du er konsistent. Du må ikke skulke unna en eneste dag med din energipraksis. For du kommer til å merke at når du hopper over dine energipraksiser, når du er blitt vant til det, så merker du det så utrolig godt på energien din. Så når du mestrer din energibalanse, den daglige praksisen din over tid, så vil du merke gradvis at overskuddet kommer. Og det merker du veldig godt. Og når du får overskudd, ja, da er livet herlig. Da kan du faktisk sette i gang og gå for de målene og gå for det du virkelig ønsker å gjøre. Så da gjenstår det bare for meg å si til deg lykke til, og har du noen spørsmål til meg, så still de gjerne nedenfor, eller send meg en e-post. Sørg for å få med deg videoen min neste uke. Neste uke vil jeg dele med deg 5 vanlige feil som de aller fleste gjør når de skal skape en daglig praksis som gir dem overskudd. Så følg med! Dersom du ikke så forrige ukes video, så anbefaler jeg å se den nå. Den handler om hvorfor din energi betyr så mye. Så se den nå, og linken finner du nede i kommentarfeltet. Og se den, og få med deg det. Dersom du vil motivere meg til å lage flere videoer, så klikk like på denne videoen. Da blir jeg kjempeglad, og klikk på abonner-knappen nede i hjørnet. Det er den lille firkanta knappen nede i hjørnet. Så er du sikker på at du får oppdateringer av meg videre. Sørg for at du får med deg neste ukes video.